Det visar sig att det kan... Gud. Herregud. Action. Nej! Okej. Hatar jag sånt här. Förstås. Ja, då säger vi takt. Kom igen. Jeg trodde aldri jeg skulle klare det. Stopp. Jeg skal bare se hvordan det er. Det ble helt ræv. Jeg må pisse. Ja, gå og pisse. Jeg står nå i hjertet av... Faen. Og ser på mens den blir stormet. Det ser nå ut til at de har trengt seg gjennom inn i slottet og skal til å redde fangene. Faen, jeg er helt feil, jo. Hva var det for noe? Jeg fant på noe. Da var Bastilen og ser på mens den blir stormet. Det ser nå ut til at som de har kommet seg gjennom... De har kommet seg inn og gjennom vaktene og er på vei mot fanghullene. De har nå klart å frigjort tre fanger og drept generalen. Da var Bastilen og ser på mens den blir stormet. Jeg står nå rett i hjertet av Bastilen og ser på mens den blir stormet. Det ser nå ut til at de faktisk har kommet. Som dere kanskje hører nå, ser det ut som det kommer til å brygge seg over og ut.